Ny runde med V76 på Bjerke. To gutter I studio, Espen og Stian. Får håpe det holder til å få sju rette. Det bonuspott på 780 000 drøyt. Ser det greit ut spillmessig, Espen? Ja, da, det åpne løp, synes jeg. Det noen favoritter som har fine løp på papiret, og så det mange vinnerkandidater I noen andre, så det en helt ok meny, synes jeg. Vi kan da begynne med to remspik I den første avdelingen. Kapabel hest som... Har radet opp seire, men nå visste han seg fra en dum side sist. Gjorde det. Han galopperte litt ut av det blå, egentlig. Så den usikker. Og gikk jo tre feilfri løp før det, og vant. Feilfritt så en god sjanse. Så det snakk om vi skal satse på det. Der står noen hester på tillegg her som I form. Nummer 7, Myvik Anton, den ble kjørt litt for tidlig sist. Har en bra speed for å ligge litt lenger på rullet og bruke speeden til slutt. Så tror jeg det kan være en OK sjans. 9, Myreng Brage, rask ut. 11, Botten Victor. Det på en måte noen på tillegg. Store Johan på strek bedre enn raden, men vanskelig og langsøkt å få innan. Eller Botten Victor, et objekt I løpet av Sjøen Stian? Ja, det synes jeg. Botten Victor som var knallgod på Miri I V75 når han var der oppe. Det var noen gode hester som ble for gode. Kalnestom og Vallematis var de som var foran I mål, men innsatsen til den Botten Victor var meget bra. Krefter igjen med målgang siste gang, treffer Arvisjoner og får en fin start med Bottom Victor, så tror jeg på god sjanse. Espen har nevnt de øvrige vinnerkandidatene. Det hestene 2, 7, 9 og 11, om vi skal ta det tallmessig, som gjør opp I første avdeling. 2, 7, 9, 11. Du vil ha en til, eller ikke det, Espen? Ja, noe med en stor Johan bedre enn raden, og gikk egentlig ganske bra ja. Sist etter å ha galoppert. Så, men det vanskelig på vent. På vent. Andre avdeling, et løp for ungdomskusker, det liker vi å se. Vi kan begynne da, siden vi har klipp på fem Speedfighter. Magnus Tegn Gunnarsen, han gjør sakene bra I silken. Ja, det gjør han. Og Speedfighter var godt forberedt av Jens Christian Brennesund sist, for han traver en 16-4-tid på Klosterskogen over 2100 meter, og han var god. Jeg tror at han gir favoritten 3 Janeo en match. Janeo som jeg usikker på hvor god men hesten var bra sist, så disse to vel selvskrevne på kupongen. Det et litt skummelt løp, men disse to helt klart hestene som skal først på. Espen? Nei, det de to først på. Nå mener André Revpoint. Tror kanskje at Rennesvik tar teten hvis han, eller han gjør det, med spørsmålet om han vil sitte der. Gikk egentlig ganske bra sist den. Den ville jeg hatt på som tredje hest, og så har du hester I baksporet, nummer 9 Wallner, som ikke helt borte, har gått ganske god løp. Nå melder Sweet Vacation, kan mye vis form, men formen da den der, det så ikke sånn ut sist, I hvert fall etter pause. Så 5-3-1, deretter 9-11 for min del, så spørs hvor mange vi skal bruke. Jeg ikke hva... Skal vi låse på 3 Janeo og 5 Speedfighter forløpig? Det de to første valgene mine også. Ja, jeg tror det så langt. Speedfighter 1. 3 Janeo og 5 Speedfighter 1 forløpig I den andre avdelingen. I den tredje avdelingen, 4 Raffolo. Kolnes har store planer med 4 Raffolo. Høytomt innfride som ny sjåfør bak Raffolo sist I V75. Ja, når han traver ordentlig, så tror jeg ikke det så vanskelig å kjøre han faktisk, og det gjorde han sist. At Kolnes har troet på han, det skjønner jeg veldig godt, for det en ordentlig god hest, og slik sporene så vinner han dette løpet Raffolo, det jeg ganske sikker på om, eller Baldini vil ikke ha han på utsiden av seg, så topp vinnemulighet for Raffolo, det noen gode imot. Trinitro var knallgod sist, 8 update, av en eller annen merkelig grunn ikke rørt I spillet, men sporemessig, og slik løpet blir kjørt, så vinner Raffolo. Mm. Ja, helt enig, for her kommer Raffolo sitte tidlig tett, og da skal det være jeg snakker om en vinner ut fra hva den viste sist. Singelstrekk på 4 Raffolo I den tredje avdelingen, det vel som de fleste I salen kanskje gjør, men en vinner en vinner. Vi går til den fjerde avdelingen, hvordan løser vi den? Det et litt åpent løp, synes jeg. Du har et par strekhester. Altså, her det jo stengt ved 26 000 på strek, og så det grunnlag under 80 000. Så, nummer 1, Anne Bork, ordentlig innsatser I Danmark. Helt klart aktuell I dette løpet. 3 Most Wanted, det kommet ut I ny regi, Erik Høytom. Det en hissig type som
Spennende å se den ut I høytomtregi, og så det hester på tillegg her som ganske gode. Seks Madonna Mia, den kom I mål med litt krefter enn sist, fikk kjørt litt sent, ble leder I dag. Nummer 9 Espoir Boko, 11 Nightwish Powerchill deretter, men de to på strek der har en god sjanse til å gjøre opp. Nå satte jeg på alle Espen nevnte, Stian, du får finjustere her. Ja, jeg tror man kommer langt på hestene 1, 3 og 6. Strekhestene har jeg god tro på, Most Wanted, du kommer helt sikkert godt forberedt, for den har høytomt ventet litt med. Jeg spent på varmingsmessig på begge disse strekhestene, Anne Bork og Most Wanted. Sex Madonna Mia, meget positiv sist, og fortjener plass på bongen 9 og 11 de venteligste hester for meg. Ja, jeg har 9 Espoir Boko, synes jeg Den synes jeg ganske god Nightwish Powerchill, bruker den nå. Det et fjerde femte valg for meg, jeg ikke uenig I de tre første. Det de tre Vi tar med 9 da, la 11 vente forløpig. Ja. Mellomløsning. Mellomløsning, ja. Femte avdeling. Et toppeløp. Hvordan leser startsiden første? Ja, det åpent. Det startsiden. Tre Lady Florence ålet ut. To Savona var benet. Det var en trang situasjon sist og kom veldig bra tilbake. Kom opp innvendig til slutt og ble fjerde. Jeg tror jeg har tapt mye på gallop. Den ganske bra ut. Du har fem Jasmina som helt sikkert skal ha et ryggeløp, men bra ut ennå. Fire Bardot Blue har en bra avslutning sist. Vel ikke akkurat voldsomt rask ut. En Global Open står fint til. Dette et veldig åpent løp for meg, hvor det mange vinnerkandidater. Jeg sliter med å se 7 og 12, men utenom det så ser jeg egentlig at alle kan vinne. Ok, jeg trykker alle-knappen, så kan du begynne å plukke, Stian. Jeg enig, det 7 og 12 bør bort. Når det gjelder teten, så tror jeg nummer 2, Savona, var benet for den. Men om hun vinner løpet, det helt noe annet. Det en vinnerkandidat. Favoritten min, det nummer 9, Marple, som galopperte seg vekk en siste gang. Det noe den hesten helt sikkert kommer til å drive med. I all fremtid, hun spesiell, men god. Så 9 Marple, det klarer førstevalget. 5 Jasmina, synes jeg var positiv sist i ny regi, og gikk bra bak Dex Dexter og My Dream Come True. Det to gode fireåringer, så 5 og 9 de to første på bongen og den billige løsningen, men jeg enig med Espen at her kan vi spille mange. Ok, vi da villige til å betale for 10 stykker? Ja. Det ble et dyrt løp. Sjette avdeling, to hester skal vi se på. Sex Totov, rett hjem uten cash. Sist han var på Bjerke, men da møtte han Ulvelag på Oslo Grand Prix-dagen. En Ronato hadde vel margine på sin side I hovedstaden sist? Ja, det en hest som har tårt å gjøre litt nå. Da, han gikk noe voldsomt til slutt og slo Heartbreaker. VS, så man bør ikke være flav for å slå Heartbreaker VS I en oppløpsduell, men I mål så var det marginelt, men han var det lille nødvendige foran Renato etter en toppinnsats. Ble ikke noe sist, men nå forutsetningene helt perfekte. Det nok mange som vil prøve å få han vekk som favoritt, men jeg tror han har en bra mulighet til å lede hele veien. Du tror han får tett? Ja. Ja, jeg enig i det. Tror du Melonetto har et bra bud på løpet? Jeg en hest som, jeg vet ikke om min har spilt, men nummer 2 Hawking på gang. Og det på en måte motbudet mitt I løpet hvis vi skulle bruke 2, men Melonetto har et, som Stian sier, et veldig fint løp på papiret. Spennende å se hva de gjør med Toto. Den må jo på en måte sasse litt fram, men hesten går jo klart best I første spor. Så han kommer til å prøve seg på startsida, men jeg tror han henter en lengde på Ronato som fra tett og med Borg-tempo underveis, så tror jeg fort at dette en vinner. Ronato en mulig banker? Det var egentlig meg som meldte inn 6 Toto uten grunn her. En Ronato en mulig banker? Ja, for meg det det, men jeg enig. Jeg veldig glad I Hawking. Det har vært en dyr hest å spille, men at han, det klart oddsmessig, så Hawking interessant. Jeg kan godt køle på den. Ja, det jeg synes vi skal på den, for den gikk 12,5 siste 800 på Drammen sist fra Dødens og Picos Boy, og absolutt på gangen. Spor 2 helt perfekt, ikke voldsomt rask ut, men får en fin posisjon og kan yppe seg her. Greit, da har vi et løp igjen å løse. 7. avdeling, du gir deg ikke Espen på 11 Alkafa 2. Nei, jeg gjør ikke det. Det en... Veldig god hest som vinner sjelden, men jeg synes det var bra sist. Kom ut for Tom Forker første gang og gikk et bra løp fra døden. Så tar selvfølgelig litt imot til slutt, og toppformen var jo absolutt ikke der. Men med dette løpet I kroppen, så denne helt sikkert forbedret. Her blir det kjøring fra start. Her kommer det til å bli en luftig startside. Du har nummer 1 Energic, du har nummer
tre Lovelorn, fire Global Oracle, som raske ut alle sammen, og det blir kamp om posisjonene. Jeg synes at 11 Aqua 2, 9 Petter Rags, og kanskje også faktisk nummer 2 Macho Luke, de tre første, velvitende om at nummer 12 Chatin står, eller god, men står dårlig til. Og Global Oracle var ute etter sist, jeg trodde han skulle få teten. Fikk ikke det, bare gikk helt ordentlig. Men 9-11 de to første på, så det på en måte 2, kanskje 12, men jeg vet ikke hvor mange vi har råd til. Nei, ikke så veldig mange, hvis ikke vi skal justere noe annet sted. Kanskje vi må dra vekk Hawking og så høre på det siste. Det for og imot. Ja, det det, for det et åpent løp. Det jo... Ja, det selvfølgelig litt råflott å ha med Hawking. Dere bruker halvparten av pengene på Hammersborg og to Hawking, men det deres valg. På et system så Hawking... Nei, vi kapper Hawking. Ja. Vi må det. Vi må greit. Det, for det nå kan vi køle på, som Stian sier I siste. 1, 3, 8, 9, 11 og 12. Ja. Vi enige? Da, jeg har 4 foran 8. 4 Global Oracle. Ut fra posisjonene, selv om Kopter Fortuna var god sist, altså. Ikke det. 11-20, vi snille. Nettopp vært lønningsdag. Gå sammen, spleis og I deltatt. Hvis vi skal ta en rimeligere variant... Hvor tar vi en ny Hawking, for å si det sånn? Hvis vi skal dele enda mer på det? Ja, altså. Oi. 11-20 litt stivt alene. Ja, kanskje... Stå på bottomvikter og remspike først. Ja, det faktisk... Ja, mye vi kan ta like den. Jo, jo. Nei, det ikke lett. Det ikke lett det, altså. Da kan du høre på Stian eller Espen. Uansett så havner du da på rundt 500-600 hvis du halverer I den første avdelingen. Vi gir oss med det. Husk bonuspott. Nesten 800 000 ekstra til de som klarer 7 rette. Vi ser 17.30 med hashtag V76. Da kan du få flere, forhåpentligvis, gode råd.